Kjære tilhørere, jeg vil med dette ønske dere hjertelig velkommen til konferansen, som har titelen «Alternativer til krig, veier til fred». Og jeg gjør det på vegne av tidsskriftene Gnist og Vardøger, som er konferansens arrangører. Og mitt navn er Sigurd Allern. Den politiske bakgrunnen for konferansen er velkjent, og den er dyster. Krigen i Ukraina og Russlands invasjon i februar 2022 har ført til en krigssituasjon med enorme lidelser og ødeleggelser. Det har også influert på mange og ulike måter den globale maktkampen, og den har gått ut over tredjepart og hatt store økonomiske konsekvenser rundt om i verden. Samtidig så er det sånn, som dere vet, at spørsmål om våpenhvile, spørsmål om fredsforhandlinger, spørsmål om internasjonale sikkerhetsordninger som et alternativ til krig, på tross av disse tapene, på tross av disse lidelsene, stort sett har blitt parkert som umulige eller urealistiske. I løpet av de siste ukene så har vi i tillegg fått en krig i Midtøsten, og som akkurat nå pågår med intens bombing av Gaza. Vi har fått skjerpa spenninger på ny, og vi har fått muligheten for en regional storkrig i Midtøsten. Denne internasjonale utviklingen er selvsagt noe som på ulike måter i ulik grad, men som definitivt vil måtte berøres og tas opp, også i en del av innledningene og innleggene her i dag. Samtidig så er det verdt å minne om at selv om krigen i Ukraina har blitt redusert til en annen, tredje eller fjerde plass i medieoverskriftene, så fortsetter krigen og blodbadet akkurat som før. Og erkjennelsen av at denne krigen ikke kan vinnes, den har noen av partene. Den har kanskje blitt større i løpet av sommeren og høsten, men foreløpig har ikke det endret situasjonen av både en fastlåst krig og et fastlåst politisk bilde. Et formål med denne konferansen er å drøfte denne typen perspektiver, og kanskje bringe inn andre typer av analyser og synspunkter enn de som dominerer både den politiske debatten i vårt land og i mange andre vestlige land. Og vi håper også å stimulere til en mer åpen og kritisk debatt om krigenes bakgrunn og hva som må til for å få slutt på dem. Vi håper at innlederne, som er ulike, og kanskje på en del synspunkter, også forskjellige synspunkter og standpunkter, vil bidra til en sånn politisk og intellektuell refleksjon. Og la meg samtidig si og understreke at dette er en konferanse. Det er altså ikke et møte i en politisk organisasjon eller et parti eller noe i den nærheten. Vi skal ikke komme fram til en felles konklusjon eller en uttalelse etterpå. Vi håper først og fremst å stimulere til en mer fruktbar, en mer åpen og en mer kritisk og selvkritisk debatt. Etter konferansen vil utvilsomt en del av innleggene, jeg vil tro alle eller de fleste, på ulike måter
føre til forskjellige typer publisering. Hele konferensen tas opp på video. Den vil bli lagt ut på Gnists YouTube-kanal, fritt tilgjengelig for alle, også utenfor Norge når det gjelder den engelskspråklige delen. Susan Watkins og Wolfgang Streck har også laget noen kortere punkter med elementer fra deres innledninger her, som er oversatt til lynoversatt til norsk, og som vil, de som er interessert, folk vil få det når de går ut av dette rommet etterpå. Men vi deler ikke ut på forhånd, for da vil dere sitte og blaffre med papirer i stedet for å lytte. Så har jeg noen beskjeder. Den første av mer praktisk politisk art. Etter planen skulle konferansen avsluttes litt over klokka 17:30. Vi har endret det til et sluttidspunkt 17:15. Og årsaken til det er Gaza-demonstrasjonen, Gaza-møte mot bombingen av Gaza, som arrangeres utenfor Stortinget klokka 17:30. Og det betyr at de som har anledning, som vil, og jeg håper det er mange, har muligheter til å gå direkte dit, så vi ikke får den typen kollisjon. Og så en helt annen type beskjed, og den er av praktisk art. 12:15 blir det en lunsjpause. I alle fall kaller vi det en lunsjpause. En del av dere har bestilt mat som vil være tilgjengelig opp trappa og til høyre. Og Inger Sandberg i rød kjole har meldt at hun har en slags intuitiv synsk evne til å vite hvem som tar vreps som er betalt for, og hvem som eventuelt forsyner seg uten å ha bestilt og betalt. Ettersom vi er vant til at mange glemmer sånne ting, så har vi tatt risikoen på å bestille litt mer enn det som er bestilt. Og de har vi delt opp i to, så det finnes en del halve vreps til salg. De må vipses betaling for når man kommer dit. Og de som ikke ønsker dette fordi de er allergiske mot tunfisk eller noe annet, de har vel forberedt seg sånn at de vet hva de gjør i den pausen. Men uansett, vær tilbake her noen minutter før klokka 13:00, for da starter vi med den andre delen av konferansen, og åpningen er Jørn Simen Øverli og akkompagnert med en Øverli på saksofon, som vil synge en kjent sang av Vysotsky. Jeg håper at dette vil bli både stimulerende og interessant. Og la meg til slutt gi en varm takk til de mange som på ulike måter har bidratt til at konferansen kunne arrangeres økonomisk og praktisk. Vi startet i juni uten penger med noen gode ideer. Vi startet med en oppfordring om å bidra. Og vi var i grunnen i løpet av sommeren litt overveldet over den responsen vi fikk fra enkeltpersoner over hele landet. Mange av dere som har bidratt er her i dag, og det er hyggelig. En del kunne ikke komme og vil se konferansen på ettertid på nettet. Men det har vært veldig viktig. Vi har også fått bidrag fra andre som har stått på vår hjemmeside. Vi har fått bidrag fra Gnist og Vardøger, fra tidsskriftet Sosialistisk Framtid, og vi har fått et bidrag etter søkning fra Fritt Ord. Dette er vi veldig takknemlige for. Og jeg ser, la meg avslutte med det, denne, hva skal du si, spontane grasrotmobiliseringen og støtten til konferansen som et oppmuntrende tegn. Vi er ikke alltid nødt til å på en måte bare ta til pessimistisk etterretning at mediebildet er som det er, debattklima er som det er, og det kan man gjøre veldig lite med. Så vi håper at konferansen derfor blir en slags sånn positivt bidrag
til noen nye perspektiver, og til en dag med analyser, til en dag med synspunkter, og til en dag med, hva skal du si, bidrag fra innledere og lignende, innledere og diskutanter, som ikke alle holder seg innenfor det, som alle på Stortinget og alle I de dominerende mediene skjønt enige om. For det ikke vår ramme for denne konferansen. Velkommen hit.